If you don't have any art, you're pretty much lost. Bak meg her er IFEME, Institusjon for Real de Mérida. Denne ølfestivalen, jeg tror ikke at jeg har opplevd noe mer innholdsløst. Det er rett og slett ren og skjære svindelen. Ikke gå der! Det er å kaste vekk tiden, altså. Thank you.
Det neste arrangementet her på IFM er faktisk over. Det er utrolig sløvt. Men ingenting blir verre enn det de har her nå. Denne ølfestivalen styr unna. Det er å kaste tiden rett i dass.